flyger Per. Det virker som om han møtt tidens største utfordring, ja. Ja, men det er så nye sliter med å komme seg på vanlig måte, så jeg har ryddet fram så han kommer seg rundt på Nordsjøen. Ja, han har jo greid å snu bilen da, så det er jo start. Du jobber ordentlig, eller Henrik? Ja. Ja, for da jeg måtte bare finne ut om han Kim Tore skulle ha den her kranen her. Skal han tidfrakten ut til årskalaen her? Da må vente, vi er inne i ferdigsortert da. Thank you.
Victoria.